Henning Andresen, det alltid ledig I krysset. Det det. Det var utrolig deilig, ass. Det var sykt digg å sette den. Og så, jeg synes første gangen gravd bra, og så får vi satt den på 2-1 der. Så, ja, det var utrolig digg. Så. Men I andre gang så vi holder, vi henger litt I teva på slutten og nei, egentlig hele andre gang presser Kjelsås oss godt. Jeg helt enig. Vi får jo ikke spilt det vi som vi vil spille I andre gang og creds til Kjelsås som står høyt og mer aggressive, men hvis vi skal ta et nivå opp så må vi jo håndtere sånne ting. Så men første gangen jo bra I perioder og så må vi bare klare å spille mer og være med på I andre gang. Men det mer aggressive. Men det frisparket ditt igjen, har du trent lenge på det, eller? Ja, trent en stund på det. Så ja, det var digg at den satt. Og nå det 6 matcher igjen. Så vidt jeg vet, så har både Halden og Alta avgitt poeng I dag. Og det... Ja, nå har jeg ikke akkurat fått meg her nå, men det I hvert fall, tror ingen av de tok 3. Så det betyr at det masse å spille for. Hva tenker du om de gjenværende matchene her nå? Nei, jeg synes at vi har jo alt å spille for, og vi har jo som vist I sesongen her at vi har et høyt nivå inne, og vi kan slå alle, og alt mulig. Så vi jakter den andreplassen veldig. Henning, gratulerer med 3 poeng på Grefsen-tallen. Tusen hjertelig takk, det var utrolig deilig.